Riktig god ettermiddag, folkens. Riktig god lørdag, folkens, og velkommen til en ny flytur. Ja, jeg vet det har vært lenge siden sist jeg postet en flyfilm, men ja, sånn det. Ting skjer I hverdagen som man ikke alltid har kontroll på, og andre ting man for eksempel må gjøre. Og så får man bare sette da til, til side det, det andre. I dag blir det ikke en således ønsketur, men det blir mer en gruppetur, hvor vi da skal, eller I hvert fall det som var planen, var at vi skulle fly en tur ifra Torp, som jeg står på nå, og ned til Tyskland, Leipzig-Halle, flyplassen EDDP. Jeg litt usikker på om det kommer flere I dag, enn kanskje blir bare en gruppeflight med meg selv, og I så fall så blir det bare en flytur. Jeg, det cirka en time og 8 minutter eller 18 minutter eller noe sånt. Skal vi se om vi kan gå inn her og kikke litt på den. Skal vi se... Avgang der, 1600 Zulu, og 1 time og 50 står det der, røffelig. Skal vi se, vi ser litt på neste side her, røffelig der. Nei, jeg regner med at vi skal prøve å få gjort det der, men jeg regner med også at 1,5 time, sånn at jeg tar mest sannsynlig bare og kutter. Det litt synd å kutte på topp av descent også, for dette litt rann ATC på veien nedover. I hvert fall gjennom, skal vi se, Danmark I hvert fall. Øvre del av Tyskland, så blir det vel Unicom ellers rundt omkring der. EDDB, EDDT, så der EDDP, så vi får jo omtrent ATC hele veien, tror jeg. Skal vi se, jeg ser ikke noe til de andre der. Skal vi se. Faktisk ikke det hele tatt. Så mest sannsynlig så blir det vel bare meg som skal ut og fly I dag. Og det vel greit, ja. Ikke akkurat en gruppeflight, men sånn det. Det kan være private samlinger og så videre. Så jeg skal ta og... Få på noen ground power, ja. Emergency exit light. Position der. Setebeltet greit. Vi skal fuele. Ja, på den. Og temperaturen I cockpit ja, relativt godt og varmt. Skal vi se. Hvis jeg gjør sånn nå, så... Skal vi se her. 370. Bare få inn den med en gang. Så dette idiotiske tingen til Zibo at man må ned hit og så bytte om her. Før man da eventuelt kan søke, skal vi se, EDDP. Ups. Sånn. Airport her. Og vi skulle lande på 26R
26R som den, så det 260, det 448. Sier vi 450. 448, 450, ja. Den god. Position light på, ja. Så skal vi se. Vi har ikke der I hvert fall. Skal se fram. Der. Legge inn noe flight plan her også etter hvert. Gjør sånn. Også dette greiene der da. Helt for... Dette så utrolig irriterende at det nesten ikke vits å bruke dette flyet lenger. Skal vi se her. Grunnen til det at hvis jeg nå skal ha chart opp der, og så går jeg hit igjen for å få vindu. Altså den og der og toggle tablet. Sånn. Så kan ikke jeg gå til airport chart via denne der. Jo, jeg kan kutte ut den, og så gå tilbake igjen hit og velge den. Men det jo helt idiotisk, for hvis jeg skal gjøre det her da, så må jeg kutte ut alle karta, og så gå tilbake. Helt idiotisk. Så vi går inn på den igjen, og så kan vi da ta opp den. Zibo. Det ikke bra. Skal vi se. Dette jo da siste versjon av flyet, tror jeg. Jeg kan ta og fjerne den, forresten. Her også en bug. Fokke opp den. Jeg må fjerne den. 412, ja. 4212. Så det siste versjon. Sånn. Frem og tilbake igjen. Opp med den. Opp med den, og så skal vi ha flightplanen våres. 1-2 til EDDP. EDDB. Departure time 1600 Zulu-ish. En rut 1 time og 30. Fuel available. Skal vi se, hva var det vår da? Oi. Fuel. 1 time og 5. Reserven der. 3 timer og 24. Pluss 15. Så 3.39 da. 3.40 sier vi. 3.40-ish. 3.40. Sier oss fornøyd med den. 3.40. Og 37.000 fot. Og vi skal da fly. Der. Elkjøp. Elkop. Jeg synes du så elkjøp. Elkjøp 1 golf. Elkjøp 1 golf, ja, faktisk. Og her det ofte lettere egentlig bare å gjøre sånn her. Og så åpne opp det kartet der. Og så går ned hit, og så bare tar du og kopierer du den. Sånn, kopier, avbryter med den. Og så bare går du inn der og paster inn hele greia. Sånn. File flat plan. Sånn, skal vi gå ut og kikke. Ikke der. Og vi ikke noen tower eller noen ting. Så vi alene fortsatt. Det vi. Og ikke noe annet der. Skulle hatt med oss I hvert fall to til. Kan hende de dukker opp litt senere. Fuel. Skal vi se. Payload. Jeg bare flytter den litt lenger dit. Bort dit.
Ta med der cirka, cirka fuel. Skal vi se. 8,4, ok, så her, jeg skal tro jeg skal ta payloaden først, ja. Payload 148 pax, inn med den. Back, payload, og så block fuel 8426. Sånn, gir oss der. Og den grei. Forløpig 24,5. 24,5. Back. Og fuel truck call. Den super, folkens. Skal vi se. Opp, ikke jorddamper, ikke den jeg skulle trykke på, opp der, align, nei, vent da, vi kan heller ta fulle flowen, så vi greit. Bare går over her, sjekker at alt greit. Temperaturen 24 grader, relativt varmt. Jeg tror vi skal ta og fyre i gang APU-en, tenker jeg. Få litt forfrisninger der. La vi den gå. Sjekker at alt greit. Alt ser greit ut her. Alt ser greit ut der. Ta en light test. Bare sjekke kjapt at det ikke bare. Alle lys der. Free and zero. Den grei. Ser greit ut. Stemmer det, vi må gjøre alt automatisk her. Artig. Kan vente litt med dette her. Bare gå og ser over. Alt ser greit ut. Lysa nede. Alt ser greit ut. Alt ser greit ut. Den grei. Sånn. Nav data out of range, ja. Ok, så 2007 skal være den siste. 2006 det. Ok. Så hvorfor ikke den oppdatert da? Snodig. Ja, da får vi bare kjøre på den enn så lenge. En torp. Der. GPS left. Route. Der. EDDP. Der. Nax. 812. Runway, hva var det da? Hva var det da? 18 i dag. Upsi dupsi. Ja, da kan jeg for så vidt bare stå der. Runway 18, ja. Rut, skal vi se. Elkjøp. Elkjøp, og så blir det T551 til
N603. Tespi imellom, den grei til M725. 725. Og IP-en imellom, den grei til M602. 2. CDA imellom, den grei til Z14. Og banken imellom, den grei til M726. 726. Og Sylvi imellom, den grei til L619. BKD imellom, den grei til Z998. Piten imellom og M736. Birmo imellom og så til Barap. Dinge. Activate. Execute. Departure. Elkjøp. One Golf. Ding. Departure. Arrival. Direct to EDP. Runway 26. Right. Vi den til utgangspunktet. Og Barap vel ingenting der. Sånn. Jeg tror jeg skal kikke litt på den. Airport. Approach. 26R Cat 3 LS 26R Hva den merkelige innflyvningen var her da? Det ser ut som det godt I hvert fall. Lufto og godt. Godt. One Lima. Skal vi se litt på denne. Godt One Lima. Arrival. Jeg kommer inn til godt der den. Godt var en ekko da. Godt var en lima, og så ligger han med klokka her da. Halvtime igjen. Godt var en lima, tror jeg kan være... Lima der, tillegg. Skal vi se, vi hopper ILS der. Ut av ILS-en der, Lufto. Tror vi hopper over Arrival Star der, enn så lenge. Ta og kikke litt på den vi. Sånn. Skal vi se, legs. Har vi ikke valgt noen departure her da? Ja, jo det. What?
ikke noen departure ut fra 18 her da. Hæ. Det var veldig snodig. Jeg ser som det noen bug her. Der tenker jeg. Execute. Torp. Se sånn det noe bugge her greier her, tror jeg. Vi får bare se. Følg med litt mer på den, tror jeg. Ikke komme noen andre folk her heller vel? Neida, her vi alene. Sånn det. Ja, videre. Jeg skulle se litt på helleruta, egentlig. Sånn. Zoomer jeg bare litt ut herfra. Hva dette for noe? Vekk med deg. Sånn. Bar opp. Det N42. Det N42. Lufto. Det N42. Hva skjer der da? Jeg ble jo helt på trynet. Skal vi se. Clear den. Delete den da. Skal ha den før DRN42. Der tenker jeg. Det ser ikke så ille ut. Men det ser helt grei ut. Enn så lenge. Fuglinga er 8,3. Og den er grei på med den. Og den. Fem minutter til avgang. Tror vi tar den eller der jeg. Og så har vi den og den. Og Torp er der. Sånn at taxiruta våre blir da Whiskey 2 over og så bort. Yankee. Whiskey 2, Yankee. Whiskey 2 Yankee tror jeg vi tar. Departure. Elkjøp 1 Golf, Olga. Elkjøp 1 Golf, det den. Så det blir jo maks 2.20.20 i departuren der. Climb. Ja, fankeren vi må ha her og vi. Skal vi se. Zero Fuel der. Flight level 3.70. Og reserves var
Åh, skal vi se. Sånn, sånn. Og så tar vi bare den opp igjen der. Så 2,7. Litt I siden der, tenker jeg. Sånn. Kostindex 80, selvsagt. Det jo alltid 80 her. Der. Top of climb 207,23. Ikke det, men den. 23. IC deviation 5. Grei. N1 limit. Ta derated der. Flaps 5. CG var 24,5. 5,5. Ish. 1,44. Regner ut også. Har du fått regn på Østlandet? Det var jo veldig... Veldig uheldig, da. Initial climb, den må vi nesten se igjen litt her. Skal vi se. Next. Wet runway. Take off speed deleted. 1500 der. Ikke noe på den. 1500 på den, og 1500 på den. Ikke noe. End up her. Sånn. Runway wind. Skal vi se. Det kan vi egentlig bare gjøre sånn her. Dot meter en torp. 199. Spis deleted. Den grei. Forrige side. Verified, og verified. 1,44 satt. Climb. Below satt der, så den grei. Den god. Airport. 22 knop der. Vi skal opp til Elkjøp One Golf. Og initial climb altså 4000 satt her. 4000. Flightrektor 1 på. Flightrektor 2 på. En der. Og Viper 1. Viper 2. Vi kan nå få inn noen passasjerer. Librein har I hvert fall ser ut at det har blitt mye, mye bedre. Plan. Den grei. Airport data. VX venter vi litt med. 13 minutter til... There's a CPT program I Johannesburg, så den grei. Ikke noe ATC enn så lenge. Begynner å varme vinduene kan vi gjøre. Og alt ser greit ut her. Alt ser greit ut der. Settebeltdesignet kan vi også sette. Står alle opp
eller hva det for noe? Han var lokket ned? Ok, den grei. Ok, supert. Flight deck doors are closed. Ja, ok, den grei. Og ikke der, sånn. Det var dette skulle, joystick, Zibo, denne grei. Flotters, da vi bare tilkallet push da, egentlig. Hey captain, let me know where you want this thing. Great news, captain, your tow's coming. Ja. Det ble ikke noe mer, ble ikke noen gruppeflight, sånn sett. Skal vi se, setter den 178 cirka der. Course, vi må vel ha noen frekvenser her, tror jeg. Climb on 177, så setter den 177 der. Den, og videre til L-Coop 1.98 etter der. All right, looks like the doors and hatches are closed and we're ready to connect. Den god. Pressure, we have duct pressure. Right, we've got everyone strapped in. Give us a ring if you need anything. Welcome aboard, Captain. Toes connected, bypass pins inserted. Go ahead and kill the parking brake when you're ready to go. Yes. Torp traffic. North Shuttle 812, stand 14, we are pushing. Ta bare en liten kikk her om det kommer noen andre gutter. Nei, det har ikke. Ser ikke ut som noen av dem har slengt seg på. Så da bare fortsetter vi til... til der, og vi setter da alt on. Og jeg skulle gjerne likt å ha hatt den først, da, før jeg gjorde noe ting her. Avitab, airport. Sånn, og så har vi vel et torp her som er 113.85. Travelt å måtte drive og justere på disse her hele tiden. Den grei, den grei, den grei. Og... hva var det jeg hadde her da? Jeg må bare sjekke en ting, for jeg har så lenge siden jeg har brukt dette her. Skal vi se, alfa. Command A er denne, ok. Og dette her er... ikke den. Den. Ingenting der. Der. Retract one, extend one, den grei. Og dette her var parking brake, tror jeg... parking brake, ja. Speed retract full, parking brake der. Den grei.
Here comes the pushback. Thank you. That'll be number two for start. Start the checklist here before start. Cockpit doors are closed. Doors, windows are closed, locked. Anti-collision light are on. Transponder are set. We are clear to push. ENTO. ENTO rotation. Service light. Service light for det jeg sier. Startvalv er der. Den er grei. Venter på 22. Ser ut som pusher gate fint her, så... Og introduserer fuel, og lights go out, og EGT er på vei opp, N1, rotasjon, venter på 56-ish, prosent der, starter cut out, lights out. Se hva han har tweaked til nå, han Zibo. Ser vel greit ut der. 55 er han kommet på. Start well out. 2, 4, 6. Engine is stable. Starting number one. Start well open. Low oil pressure. N2, 12%-ish. 16 oil pressure. Just about done here. Go ahead and set your parking brake. Parking brake set. And we're disconnecting the tow. Give me just a moment. Thank you. Fire. Start to get out. Then I go. Start well. Lights. Two good engine start. 2, 4, 6. We are clear to disconnect. Har du fælt å skulle regne på torp da? Dette drittværet som kommer oppover til oss. 26 varmegrader. Skyfri himmel i dag. Vært ute og bada. Helt perfekt. ILS er der. Det på grunn av course. Før det skal vi ta... We're disconnected. Signal and pin on the right. Take it easy and have a safe flight. Thank you for service. Have a nice evening and weekend. Then APU off or probe. Then or auto there. APU bleed off. Og han har pinnen I hånda, og dette dritet der kan vi fjerne. Han har pinnen I hånda, ser helt greit ut. Vi takker. Alt ser bra ut her. Ned der. Flap 1, 2, 3 til 5. Trim satt 5,25. Og den ser greit ut. VX. Får vi litt radar opp her. Ser ut som jeg har et stormsenter her. Ikke noen sånn spesiell faktor for... Ja, det kan være en faktor ut der da. Vi skal ta den veien der. Så... Vi får se hvordan det går. Vi får se hvordan det går, folkens. Temperaturen er 28 grader ute, så den grei. Temperaturen I kabinen nå der. AUT. Setter vi den noenlunde der vi. Og after never before taxi. Generators on, probit on, anti-ice ikke required. Aircondition, og de off også. Aircondition pressurization, ja. PAX, auto. Engine start switches to continuous. Flight controls gjenstår. Skal vi gjøre noe med en gang. Full forward. Center. Full back.
center, full left center, full right center, full left rudder center, full right rudder center. Checks, flap set 5, APU off before taxi checklist complete. Da skal vi taxe, altså vi taxer ut Whiskey 2 over, og så backtracker vi, nei, tar vi Yanker bort til Alfa her borte. Så brakes released. Røffelig rundt der, skal holde oss for å få oss forover. Brake test, den grei. Full forward, no warning heller. Ser som det veldig fin på, fin her nå. Se, vinden kommer her ifra, fra siden her nå. Presser oss litt rande, så må holde litt left rudder her. 1.44 LN-NIB. Ja, vi litt på etterskudd. 1600 skulle vært avgang av siden vår. Clear right. Og så blir det vi ut der på Whiskey 2. Liker ikke dette været her, altså den faktisk på jordet, eller på, ikke på jordet, men den på kanten. Blir vel noe skikkelig rufsevær der. Da ser jeg litt nøyere på det når vi kommer litt ut her. Ja, vi skal ha på noe lys, vi tenker taxi i hvert fall, run return of light. Kan også komme på. Og her. Torp Traffic. North Shuttle 812. Crossing 18 for Yankee. Vi er clear left i hvert fall. Og vi ser bort der. Ser vel ikke noe der heller. Sånn. Flytt meg bare bort dit, jeg, og så kikker vi her. Ingenting der. Landing light og strobe lights. Oi, ikke den, men den. To steady. Så gir vi litt rand i gass her, så vi kommer oss kjapt over. Så vi inn på Charlie her. Det er stygt det været som ligger her, altså. Det er ikke noe bedre fremover der heller, så bremser ned litt her, for svingen sin del. La vi bare den gå over her. Seisingel 2, cirka 5 minutter på overtid, holdt jeg på å si. Ikke helt ille, men vi liker å være presise, så dessverre, ikke noen andre var med i dag på turen. Jeg regner med at jeg kommer da til å
filme egentlig bare opp til top of descent, og så, nei, top of climb mener, og så tar vi en da rett før top of descent. Og forhåpentligvis så får vi da litt rann at det ser inn mot Leipzig-Halle. Det er 1 time og 30, det er ganske lenge å sitte. Hadde det vært på en stream så hadde det vært veldig greit, for da kunne jeg sitte og snakke med folk eventuelt. Fått litt spørsmål, fått litt, oi herregud, nå begynner det å vake ned her, vet du. Det er vel dette stormværet som er der. Det skal bli artig da, vi har ikke hatt det på, ja, kanskje en gang tror jeg, hvor vi kom innenfor et stormvær inn mot Gardermoen. Så, ja, jeg er vel ikke helt etter forskriften, men vi må, jeg skal ta og kikke litt på det når vi kommer bort på her. Vi skal fortsatt rett frem der. 22. Closer den. Triller vi oss bare videre innover her. Det blir skikkelig bra denne Liberain her, altså, det må jeg si. Den var skikkelig bra også. Så kikke litt på den her uværet, styggen her. Det liksom virket som i dag skulle alt gå. Så for meg den fine flyturen med strålende sol. Solnedgang, masse ATC på veien. Ja, er vel ikke så veldig mange. Se, Danmark på i hvert fall. Det blir jo vårt første. Bremser ned der. Kunne ha litt større visker her, synes jeg. De er ikke så gode i virkeligheten da. Det var litt vanskelig å se om det kommer fly. Ja, ikke noe der i hvert fall. Vi bare roer ned der. Og sjekker hva som står her. Broadcast. Ikke noe ATC. Neste ATC blir Danmark. 121.375, så vi kan priselekte den. Bremse litt. Parking brake set. Hva er det jeg sa? 121. Åh, der hadde vi en. Der. Vil jeg tro det var. Var det ikke det? 121.375. Og det det som satt på boksa våre der. Den god. Transponder til Tara. Og landing light on, taxi light off, og strobes to steady. Hvordan ser dette været her ut da? Det ser jo ikke så veldig lett her å se da. Så vi får bare prøve. Brakes released. Torp traffic, North Shuttle 812, departing runway 18, LCOP. Departure. LK5 departure, var det ikke? Her må vi faktisk ha litt rann guffe. Det er jo en eller annen dårlig elektrikerjobb, tror jeg. Det er jo dette som er litt sånn småskummelt i disse tingene her. Det er i hvert fall ikke noe der. Og det er heller ikke noe her borte. Og ikke hørt noe på radioen, så autothrottle armed, 4000 set, RTO, flap 5, og PAX auto. Den grei. Skikkelig svada titting her.
Ups, litt overskytt. 1,70, vi må tilbake på 1,77 her. Der, røffelig. Sier oss godt fornøyd med den. Den grei, og den grei. Text light off. Takeoff clearance received. 40 knots. Å, se det møkkaværet. Her tror jeg faktisk vi må diverte litt randet. Så jeg tror jeg vil sette en sånn en etter departure. Prøv å komme oss utenfor denne der. Brexit list. Full forward. Togga. Checked. Pressure to leave. V1. Rotate. Rotate. Positive rate. Gear up. Så vi skal ta 400 LN-NIB Heading Select og autopilot 1000. Der flap 1 og flap up speed 220. Prøv å komme oss litt utenfor den store klynga der. Og disse her ikke noe vits å ha på lenger. Skal vi se, hvor du? Der, der. Skal forsvinne etterhvert, trenger ikke den når jeg har instrumenter. 4000, vi går opp til... 1,60 der. Oi, en ting vi faktisk glemte her, det var jo pokker denne der. Hva Q-nation her forresten? 1008 det her faktisk. Hvor du hen? Der. 1008 vi her. Vi kan sette standard. Temperaturen 25, så vi trenger ikke noe anti-ice her i hele tatt. Flap opp. Den grei. After takeoff checklist. Engine bleed on. Packs auto. Landing gear up and off. Flaps up. No light. Altimeter set cross-checked. And vi holder. Så får vi bare holde oss utenfor dette været her. Nå får vi det litt på siden der. Jeg tror det skal gå greit. Zoomer litt inn der, så vi på yttersiden av den der veggen der. Fronten der. Prøve å holde oss der. Passing 7000 feet. Checked. Og vi kan også nå øke til 250. Får vi litt medfart av den vinden der. Det ser ikke ut som vi har noe vind her i hele tatt. Det jo litt merkelig. For så vidt. Det kan være noe active sky-saker. Jeg vil komme meg litt vekk fra den klinga der. En par nautiske mil der. Skal vi se, zoomer vi ut, oppdaterer vi til L-kjop. Rydder opp litt randet her. Der vi ute av det verste der i hvert fall. Bare flikker vi over den her, får vi vekk litt vann. Sånn, jeg tror vi ute der etterhvert. LN-NIB
oppdatere headingbuggen over dit. 10, lights off. Seatbelt signs off. Og den ser greit ut. Sjekke precision. Den ser 5,6, den grei. Og vi good to go, folkens. Ikke glemt noe videre enn dette her. Timeren har jeg selvsagt glemt da. Det jo noe jeg alltid finner på å gjøre. Bare starter den der. Legger på 14 minutter. Noterer meg det. Nei, det var ikke det engang. Det var 10 minutter. Jeg legger på 10. Den greit. Og checklisten done. Vi kommer oss ut fra styggeværet. Og der kommer oppdatert der. Det ikke noe vind, har jeg lagt merke til. Det jo dårlig. Jeg vet ikke hvorfor det gjør det, men... Hvorfor det den her? Står den på home da? Står den på realistisk? Options? Nei, VX-kontroll. Live activate. Flight plan. Refresh. 1000 to go. Ok, da må vi videre oppover. Tar vi 370. Headingbuggen grei. VNAV. Og... Farta vil da komme opp litt rann. Sånn. Det en del sånne småting han glemmer når han ikke har holdt på med skjuter og skjønt på en stund. Det må jeg si, altså. Det sitter i fingrene, men... Hva dette for noe? Standard der, også, ja. Ok. Nei, det sitter i fingrene, men... Det sånne småting han glemmer. Sånn som MFRA for minimum flap protection. Blank out lower DU til for den skal poppe opp, og så videre. Det kommer nye vær, men det kommer ikke noe vind, og hvorfor ikke det? GRBE jo selvkallen vår. Skal bare ta et bilde her til han Zibo, og så vise han dette her. At det ikke noe vind. Ok, sender vi det til han. Den grei, 18.000 passing. Vi skal nå straks over til Copenhagen Center. Vi kan gjøre, vi kan gå inn hvis vi litt førre var. Og så kan vi gå inn her, og så kan vi velge, ikke der, men controller info. Og den ser vel ikke noe mer fornuftig ut enn det jeg trodde. Copenhagen Center. EKCH, der kan vi ta den da. Da får vi vel opp et eller annet, så det hele, jo. Nei, kommer ikke opp noe der i hele tatt. Så, der tenker jeg vi får opp noe. Nei, ingenting. Det litt rann stygge vær her også, stygge busemann. Vi får se hva som skjer. Det ser ut som det ganske bra med ATC. Det ikke ATC når vi skal lande forløpig. Men enn så lenge så ser det ut ganske bra, så... ja... Vi får se. Hvis jeg klarer å finne på noe å snakke om, så skal jeg ta og filme hele veien til Leipzig, men... Jeg håper i hvert fall mikken grei, at lyden ok.
Det er også igjen vanskelig å høre og ikke få heller noe feedback ifra folk underveis. Men flyet har oppført seg relativt bra enn så lenge, I hvert fall. Jeg har ikke noen klage på den versjonen her I hvert fall. Uvant å fly I Boeingen. Utrolig rart hvor fort det forandrer seg. Det helt sikkert. Og her også, dette også noe drit. Dette her skulle vært oppdatert med wave height for å få litt mer der det vel Danmark vi ser her, ja det ikke det jo det tror jeg Danmark vi ser der vel, nei det vel faktisk ikke det, det vel kysten av Sverige vi ser der det vel nede mot Göteborg eller noe sånt faktisk Jeg lurer på ikke vi har Göteborg et eller annet sted borti her. Sikkert det en eller annen øy som ligger her. Nei, jeg tror det fastlandet, ja. Får en eller annen stygge ting her. Her en sånn stygge ting. Jeg håper vi da klatrer over den. Treffer over det gule, så det muligens kan bli litt rann turbulens her. Å, helvete, nå skvatt jeg. Unnskyld språket. Der kom en raring der. Ok, vi vet om den. Copenhagen Center, North Shuttle 812, flight level 250 for 370, inbound Alfa Alfa Lima. Skadier 12, hello, Copenhagen Control, standby. Get 11-225 in 20 minutes you'll be out of my airspace sir so you might as well just switch to intercom now and continue happily bye bye okay everything you come on to see this right sorry about that for getting me with 225 thank you very much for getting started good day ser ut som det gikk bra med den 11-12-0341 Squawking 03 for One Scandinavian 8, nei, Norsal 812, thank you. Zero three for one. Hva dette for noen tull da? En liten sky der også, ok. Hvis de ikke sier noen ting etter at du har satt skåk, har de ikke identifisert deg, sånn at da må du masse. Copenhagen Center, nå skal det litt, Sjekk at vi på... Okay, you got two identified. Climb flight level 370. Climb flight level 370, North Shuttle 812. Scandinavian, and I'm not sure, I see you're Scandinavian 812. I'm not sure if you're North Shuttle or... actually, North Shuttle, because I can see you're Scandi 812. Okay, should be North Shuttle 812 for Norwegian. If you like, I can re-log on and make sure it's connected correctly. Norshall 812, yes, I see you at, on VATSPY as well as Scandinavian 812, so I think it might be a problem. It's not a big deal for me, but you'll confuse the next sector if you go there.
No problem at all. We'll be back shortly with a new flapline as well. Ja, må vi bare disconnecte der, og da står det faktisk der, så 8.1.2, glemte å endre den. Connect, og så tar du bare og feiler den flyplanen igjen. Sånn. Copenhagen Control, North Satellite 1-2 is back for Ident. North Shuttle 8-1-2, welcome them back. New squawk for you, 4554, more Charlie. Confirm 4554, North Shuttle 8-1-2. North Shuttle 8-1-2, affirm 4554. Thank you. Der. Det jo litt rart. Her må jeg sjekke etterpå, for her det jo veldig snodig. Her den store sirkelen, og lille sirkelen stor, liten. Og så det liten, stor. Climbing 370, Norshall 812, thank you. Ja, det sånne små ting man må gjøre underveis, hvis det viser seg det at... Oi, 100,5 en god climb rate. Hva står det der da? Climb rate der. Charlie 12 direct code and Charlie Delta Alpha. Charlie Delta Alpha for Norwegian 12. Charlie Delta Alpha. En direct. Ja, får vi en liten ruteendring der, gjør oss litt kortere rute, helt greit for meg. Sparer litt tid på det. Ja, det var litt kult å ha disse værgreiene her da, ja, bare ha den der vi... Airports, ja, den har vi oppe, så den grei. SD Waypoints, den ok. Det var litt dårlig vær ute i dag, altså. Vi heldigvis litt over dem, tror jeg. VX'en her står vel ikke noe... bla bla bla... Skal vi se... Det var vel ikke noe simulert her heller, så... Ser veldig bra ut dette her. Stille kabin også. Oho! Titt, titt! Ja, ja. Hva er det han har i bakkua da? Har han et bilde av seg selv? Selfie? Nei, vi går forover igjen. Ja, nei. Stort sett så går det greit, altså. Jeg regner med det at... Skal vi se. Fortsatt ikke noe ATC i... EDDP. Ikke noe på bakken heller. 1000 to go. Rater seg gjennom Danmark og Tyskland, øvre del av Tyskland i hvert fall. Sektor nord, det vel... Chris på EDWW, ikke det Bremen radar, det? Og han dekker ikke Leipzig-Halle. Så den veldig greit. Jeg skulle ha hatt flere skjermer her på en måte. Jeg vet ikke om det går an å koble... Hvis jeg kunne koble... Ja, da må jeg jo OBS-studio da, sikkert, og streame. Vet du? Jeg skal si det sånn, ok. Hvis jeg når 500 subs på YouTube, da skal jeg kjøre en stream. Hvor profesjonell den streamen blir, det vet jeg ikke, men jeg tror jeg kommer til å kjøre den kanskje da på... Jeg fanker den heller da, det må jo bli YouTube det da. Jeg er så sykt dårlig på streaming. Jeg skulle likt å streame på Twitch,
men jeg må sikkert ha et webkamera kanskje, eller noe sånt. Går vel kanskje å streame uten webkamera? Funket jo for det funker jo for flere faktisk. V1 Simulation bruker ikke webkamera. Flight Deck to Sim bruker ikke webkamera. Nei, jeg kan kjøre en stream sikkert da hvis jeg får 500 subs på der. Hva vi er nå? 480 eller noe sånt. Jeg ikke sikker. Men det hadde sikkert vært litt artig. Men jeg må bare finne logistikken da, for at jeg har ikke peiling på hvordan jeg setter opp Twitch til det greiene her. Og jeg har ikke lyst til å bruke SimToolkit Pro, for den har skapt en god del trøbbel med ActiveSky i det siste. Så jeg dropper den, men det er litt dumt, for da har jeg ikke noe... må jeg sikkert ha noe sånn overlay-greier og styr. Nei, vi får se. Det hadde vært artig. Prøve en stream der, altså. Så... jeg vet ikke, hva syns dere om det? Burde jeg kjøre en stream, eller burde jeg ikke kjøre en stream? Det er ikke sikkert så veldig mange som hører på nå, men... dere kan i hvert fall sende meg en kommentar eller et eller annet sånt, da. For å høre hva dere syns om det. Jeg har faktisk fire streamer fra før. Litt sånn lange streamer, men... ja, jeg husker det var vel ikke så veldig oppmøte på dette gangen her. 4-5 stykker kanskje. Så... ja, jeg må sjekke litt her. Hvis det er noen som er sånn super råe på streaming, så join meg på Discord, og så kanskje vi klarer å få til et eller annet setup der da. Jeg har vel noe... SimRadar, correction, Copenhagen Radar, good evening, Gustav Oscar for Fox, flight over 400. Jeg lurer på om det går an å sk... jeg vet... i Erebus går an å skru ned lyden her da. Han står på max her da, skal vi se. Der. Ja da, her går han å skru ned her, hjelper det? Da må jeg faktisk sjekke om det hjelper. Hvis jeg setter den sånn da. Venter de snakker igjen. Copenhagen Center, runner 7893, inbound Detna, currently passing through flight level 200 for flight level 380. Runner 7893, hello, Copenhagen Control identified, climb flight level 380. Climb flight level 380, runner 7893. Tror ikke dette hadde noe effekt i det hele tatt, ja, altså. Jeg må også spørre Zibo om, for dette her skal jo kunne gå an. Justere ned der. Nydelig vær ute også. Her er det sånn stormstyggevær her. Du ser litt av fronten her, og så videre. Men... det ser ut som det er noe Tovren Cumulus-lignende type generering der. Runner 7893, direct Surat. Sierra Uniform Romeo Alpha Tango. Proceed direct to Sura, Sierra Uniform Romeo Alpha Tango, runner 7893. Og så se, hvis vi hadde måttet kjøre mellom dette her, eller også kjøre over dette her, så ville jeg bedt om en divert for å komme litt unna dette, men nå i og med at vi flyr bare omtrent midt imellom, så lar vi den gå. Det er et eller annet fram, stygge ting fram der også. La den stå der, jeg tror jeg. Fuel at EDDB er 4,1, så den er veldig grei. Flight level 370. Ser ikke ut som det er noen av gutta som har svart heller, så jeg tror alle datt fra i dag. Ja, ja, sånn går det. Her,
Det er vel sånn er det når man skal prøve å organisere en gruppeflight. Men jeg forstår jo det veldig godt da. Jeg måtte droppe ut forrige gang igjen, så det hver sin gang. Ikke noe problem med å forstå det I det hele tatt. Ikke det hele tatt altså. Det ser ut som været oppdaterer seg, det ser ut som vi kan få noen sånne stygge ting foran oss her. Håper de forsvinner før det alternativet blir jo veldig langt å fly den veien og så tilbake igjen. Vi skal ikke diverte for mye ut fra ruta. Men vi kan klaske den inn på den kanskje. Det vel mest sannsynlig under oss allikevel, så det vel litt av de ulempene med den at vi ikke har en radar her som du kan styre. Blam, blam, blam. Jeg vet ikke om vi kan kanskje automan map test. Ikke sant? Det ingen styringsfunksjon her I hele tatt, så... Ja, nei. Vi får holde den der. Vi vel omtrent på høyde med Aalborg I tilfelle her. Vi kan se litt ute, kanskje. Vi litt av kysten her, eller spydspissen av Danmark. Nei, Danmark, ja. Her ser vi jo fortsatt litt av Danmark. Så, ja. Ja, jeg glemte jo faktisk å si det da. Her jo Helmer født, holdt jeg på å si. Ikke Helmer født, men Helmer Hanssen. Norwegian Polar Explorer. Han var jo veldig kjent for å være med og følge... Var det, nå skal jeg fare for å bli skikkelig satt på jorda her, var det Fridtjof Nansen han var med, eller var det Roald Amundsen, tror jeg det var. Han hjalp I hvert fall og skulle sikkert få en del kredd for det. Jeg skal forsøke meg på noen andre, eller ikke forsøke meg, jeg skal lage noen andre repaints etter hvert også. Jeg så et par ting som jeg hadde lyst til å ta nå. Jeg har også gått og tenkt på om jeg faktisk skal lage et sånt TK launch livery eller et eller annet I den duren der, men jeg vet ikke altså. Jeg så lite fan av fiksjonelle repaint livery at ja, jeg tror ikke jeg kommer til å lagre. Og så tror jeg, skal vi se, jeg tror rett og slett det at at vi så setter oss her omtrent det. Oi, ikke opp. Opp, opp, opp. Går ikke det opp? Zoom litt ut. Opp. Zoom litt inn. Hva det? Åh, hva dette for noe tull da? Vekk med deg. Zoom inn, sånn var det her. Jeg tror det at styggedommen er her. At vi da kanskje flyr bare rett over den. Her ganske høyt her da. Så ikke så alternativ å fly mellom det her. Eller kanskje vi kan vinkle den bortover der også. Men jeg tror disse her såpass lave. Og her var det lyn og greier også. Så ned der skal vi ikke I hvert fall. Det dette store, stygge tingene som kommer innover nå og ødelegger hele den der flotte sommeren vi har hatt. Copenhagen Control, good afternoon. Easy 46, Charlie Whiskey with you, flight level 330, direct to Gollum. Easy 46, Charlie Whiskey, hello Copenhagen Control, identified. Det
Det som er skummelt på en måte, nå skal ikke vi fly inn I dette grannet her, men vi flyr over det, og... 846 Charlie Whiskey, mission 3, flight deck 10 minutes. Is 846 Charlie Whiskey approved? Please call me when back. Will do, 46 Charlie Whiskey. Og så, nei da, og så jeg jo fare for det at du får alt, veldig mye blir sugt opp I dette været der, og... Og det kan medføre at det litt sånn turbulent vær over. Og forhåpentligvis da merker vi ikke så mye av dette. Det liksom ikke sånn for dem som bruker sånn eksperialistisk duppeditt som har en sånn der random timer på seg at oi, kjør på litt turbulens. Ikke alltid det passer heller, så det blir veldig dumt da. Men Ja, det jo sånn added immersion, som jeg sier, eller lagt på litt rann. Vi får se nå, jeg står klar til å bruke sitt belt-sign her I hvert fall. Ikke så mye... Jeg skulle gjerne likt å ha hatt vinden her, altså det her irriterte meg grenseløst. Sikkert noen sånne der nye settinger den der Zibo har kommet opp med I det siste her, som ikke jeg har fått med meg. Realisme. Ok, ikke noe der. Display. Satcom, bla bla bla. Tatt probe, ja, ok. Flight direkte, heading select. Ikke noe jeg kan se I hvert fall, visuelt. Flight direkte, helper. Nei, ikke så mye jeg kan se. Airport, vi kan kutte ut disse her. I hvert fall. EDDP. Leipzig-Halle, runway 2-3, kjempelang. Heading 262, noter meg det. 262. Hva skjer? Merker ikke noe turbulent å være her, eller vel? Vi flyr over det, så... Passasjerer virker fornøyd også. Ser jo her hvor flott det altså. Sånn. Hva skjedde her? Nytt ortofoto, tenker jeg. Tenkte jeg nå dabba hele doffen. Neida, dette ser bra ut, dette her. Der har vi den I hvert fall. Strålende, fint vær, Bob. Så langt øyet kan se. Vi håper været på... Jeg har faktisk ikke sjekket været. Skal vi se, hvis vi gjør sånn da. Contact me. Den grei, for det var I stad. Flaplands emitted. Dot meter. EDDP. 240 at 17, så den grei. Regn I området. Få skyer på 6000 fot med CB. Så det tordenskyer, altså. 27, det sånn typisk sånn varme og torden. Turbulent vær, deluxe. QNH. Det kan vi få så vidt. Priselekt her, 1010. Tempo, her ser du også. 241-15, gusting 30, så det kan jo bli litt artig approach dette her, da. 210 der. Kan vi priselekte. Jeg skal ta opp den, jeg. Og først få opp arrival. Vi hadde vel ikke noe arrival, så approachen vår blir den. Blir en sånn noglunde der. 4000. Er det for mandatory 3000 på Kosam? Take opening in low, Vistajet. C66 level 3, manager.
366, 2007 i hele sektoren, ILS er 0835, inbound heading er 263. Station and local control, please take a call sign. Yeah, it's Vistajet 266, inbound all board 3 manager. Vistajet 266, hello, cover control, identified, continue. Continue. 263, og... 263 der. Heading er greit. Jeg trenger ikke noe autobrekk annet enn kanskje én. For ikke å bruke så veldig lang rullebane. Right, 7893, request 20 degrees to the right for weather avoidance. Ja, der ser du. Ryan, 7893, approve. Please call me when you're ready to proceed direct Surat. We'll call you when ready to proceed direct to Surat, Ryan, 7893. Det er mest sannsynlig på halen, enten mest sannsynlig lavere, eller på vei opp, eller et eller annet sånn, så... Det skal ikke ha noe faktorer så lenge du såpass høyt oppe som det vi er. Vistajet 266, are you able direct to Keepbook? Yeah, we can proceed direct to Keepbook for Vistajet 866. Vistajet 266, proceed direct to Keepbook, expect 08 left. Kitter, Keepbook 08 left, Vistajet 266. Bare fjerne noen sånne aircraft labels, fordi at... Fordi at vi er jo ikke en gruppeflight lenger, så jeg trenger ikke å se hvor de andre er enn. Skal vi se, vi ser litt ut der. Helmer Fødd, holdt jeg på å si, Helmer Hanssen. Det ikke noe sånn circling-greie her da? View, external, circle. Ikke circle, men view external. Ja, det ble ikke noe bedre det. Men menu, legs. Jeg skjønner ikke helt hvorfor vi får denne der. 46 Charlie Whiskey, thank you. Welcome back. Proceed direct to Tespi. Direct to Tespi, 46 Charlie Whiskey. Og litt sånn snodig... Vistajet 266, descent flight level 320. So level 320, Vistajet 266. VX har sett som været vårt forsvant også. Det kan jo tyde på at det en eller annen bøgg. Nei, det ser som været ble borte også. Sånn var det bare... Det er ikke det skadet som har oppdatert seg. Men ikke noe vind. Veldig, veldig snodig. Har ikke satt på noe options her. Leave my airspace, my unicorn 122.8, good day to you. Over til unicorn 122.8, no shuttle 812, thank you for service this evening, bye bye. Da vi går tilbake igjen til unicorn. Og det er egentlig greit, for vi hadde jo en sånn veldig rar en her, så da kan vi ta solo faktisk. Hvis vi nå tar Solov opp her, Soliv mener jeg, der, opp med den og execute den, og så får vi en litt bedre profil der. Oppdaterer vi bare headingen dit.
Ok, så da var det vel ikke noe ATC der da? Det kan jo være fordi at han stenger også. Eller skal det være en ATC her? 128.750 kan vi i hvert fall tune. 128.750. Sånn. 128.750. Dette greiene der irriterer meg så grenseløst. Her ser du noe sånn tile-feil også. Kikke litt her. Se om jeg så et sånn top of descent punkt her et eller annet sted. Der har vi det, top of descent er der, ok. Greit. Switcher den over til 10 videre. Ikke får sånne kjempebra svingninger hvis vi må over på heading. Det er det det handler om, ikke nødvendigvis når du følger V-nav og L-nav. Ja, jeg skulle vel egentlig kutte ut der filmen, ja, men det er mye, mye bedre egentlig at at jeg filmer hele veien i stedet for å drive og måtte redigere etterpå, det... jeg kjenner jeg er skikkelig lei å redigere. Jeg tror vi bare kjører den sånn vi er der, jeg. Kjører vel autobrake 1. Nei, vi kan vente litt med den, faktisk. Ja, vel, godt å være det litt under en time igjen. Skal vi gjennom hele øvre del av Tyskland her. Jeg tror faktisk vi flyr rett mot Lupmik. Travemünde eller noe sånt er her nede, altså. Lupmik i Travemünde er her nede. Det er sånn badeby. Nei, ikke sikker, altså. I det hele tatt. Travemünde, skal vi se. Map. Åpen topo. Her var det ingenting. Skikkelig bra. Ikke noe open top heller. Der kommer den. Rostock er der for pokker. Han er Travemünde da. Da vil vi se. Åja, ok. Vi er helt oppi her, ja. Lübeck er der. Ok, men da skal det ikke være så langt unna, tror jeg da. Kom inn da. Da tar vi bare litt tid og lasten ut der. Nei, det er ikke så farlig etter den her. Airport, ja. Og så skal vi vel ha opp... Uh,
airport der. Vi kom vel inn, eller er det den der her som har den der brua? Nei, det ikke det. Nei, jo. Det en sånn bru over et eller annet her, tror jeg. I verste fall da, hvis vi kommer inn på 26R her, ned der, så blir det sikkert Charlie Whiskey. Tilbake igjen til terminalen her. Vil jeg tro. Jeg tror ikke vi rekker noe før den i hvert fall. Ikke tilbake. Hotspots, HS1, HS2, HS3. Taxi slow, use caution, no way make for right turn. Ok, den grei. Det ikke noen hotspots der vi kommer inn i hvert fall. Jo, det et eller annet her, HS2. Men de kommer vel ikke dit. Det ikke HS1 der, det et eller annet. Hjelper ikke det sånn der brue, faktisk. Da kikker litt på det senere. Ja, vinden den irriterte meg litt, da. Det er synd at den borte. Hva som faktisk gjør det, jeg ikke sikker på. På det kartet som jeg har, så står det at Bremen er på, men han har ikke sendt meg noen kontakt enda. Og så lenge han ikke gidder å sende noen kontakt der, så gidder ikke jeg å ta kontakt med han heller. Og ikke EDDB som er alternativet våre, så er det grei. Berlin, Sheffield Information, Bravo, Met Report, Time 1620, Expect ILS Approach, Runway in use 25 right, Transition Level 70. Departure frequency Unicom 12.8. Wind 240 degrees. 3 knots variable between 180 and 260 degrees. Visibility 10 kilometers. Present weather light showers of rain, clouds broken, towering cumulus. Ja, ok. Så det for så vidt greit. North Tower. 187.50 var det vi satte. 750 er det vi satte. Tilfelle han piper og skvetter. Gjør at jeg skvetter. Ja. Ble jo en liten tur allikevel dette her da. Hvertfall få laget en film da. Ikke gjort på lenge, egentlig. En uke eller noe sånt, er det ikke? Og så fått inn... fått inn litt grann forskjellige nye ruteforslag også, som jeg skal ta. Som sagt, når det fint vær, varmt her på Sunnmøre, vi snakker over 20 grader, hele døgnet omtrent, da sitter ikke jeg inne og flyr, hva skjedde nå? Og lampa som holder på tull her. Da sitter ikke jeg inne og flyr, holdt jeg på å si, det varmt nok som det inne på kontoret her da, men nå er det, hva da, 53 på PC-en. Sikkert 30 i rommet her. Og ja, så lenge det fint vær, da må vi fly. Ja, det der bug-greien i X-Men her, det sånt irriterer meg grenseløst. Men når jeg ser sånn og ute og fly, jeg vet hva som gjør det. Alt jeg på å si. Det er bare at Active Sky klarer ikke å lese eller skrive til X-Plane for å sette bølgehøyde. Ergo så får du en sånn her markant tulling der. Går du fjerne ved å sette manuelt vær da? Lupe kanskje hvis du genererer vær gjennom X-Plane så får du også den. Vi
skal ta en titt på her. 7,8 PSI greit. Temperaturen ser greit ut. Der, cockpit, akkurat det samme. Ser veldig bra ut. Stille, rolig flight. Skal vi se, vibration der, oil quantity der. Jeg skal ta en sjekk nå på 2 gob. Fuel used. 1,45, det 2 gob eller noe sånt. CDA, så vi ferdig med den I hvert fall. 2 gob, 3,30, ja, så det helt riktig. Pinere dønnøyaktig, 5,1 fuel. Og vi har litt mer fuel på grunn av at vi har tatt med 1 tonn ekstra. Så vi ligger veldig godt an med der. Det jeg skal gjøre derimot, der Avitab Airport. Kosam. Lofo. Lofto. 108,35. Jeg skal ta og sette den. 108,35 på den. 108,35. Kan få så vidt bare stå inn så lenge. ...115,85 legg. 115,85. Sånn. Nå vi akkurat passert grensa til Tyskland. Nå skal vi ha bak oss røffelig. Der kysten, ja. Det var helt genialt. Helt genialt, folkens. Da betyr det at vi nærmer oss top of descent der borte. Ser ut som vi kanskje kan ta og kutte ned litt på den ruta der. Nei, for så vidt. Vi kan bare la den gå enn så lenge. Suval. Det kan hete det. Suval ligger der, så vi kunne eventuelt tatt den direkte over dit. Sparer litt tid. Vi sparer jo litt tid på det der, da. Vi faktisk der, så vi har den der. Så hvis vi tar den og direkte til Suval, så sparer vi litt tid der også. Da får vi top of descent ganske radig etter det. Vi fantastisk der. Jeg vet ikke hvor vi enn helt nå, men... map. Hvor vi enn da? Vi her. Og utifra... Og så kommer dette dårlige mappet her da. Åh. Open. Kan de ikke brukt bare open street map? Det har vært mye kjappere, tror jeg da. Jeg gir ikke bruker engang. Jeg har brukt open street map eller et eller annet sånt. Det hadde vært helt perfekt. En eller annen form for løsning der. Jeg tror jeg skal snakke med Folko om det, altså. Om jeg klarer å få til en eller annen form for løsning at han bruker... en open street map. Jeg vet ikke hva han bruker nå, ja, men er map open topo, open street map pluss SRTM. Så hvis du tar vekk SRTM
Open 2 på map. Så en av de tingene der som man kan endre på. Open street map greit. Hvis du tar vekk SRTM-en der, så du ikke får fjell og sånn. Du ser fjellet her da, men ja, fankeren er jo ikke noe vits å ha det da. Og så blir det bare treikt. Det her må vi undersøke videre. Sånn. Kunne jo gjort litt mer ut av emergen her da. Start service crew on ground. Nei, det skal vi ikke ha. Back. Ground service da. Cabin lighting. Jeg skjønner jo hvorfor ground service da på cabin lighting. Hva er sånn point med det liksom? Bright cruise kunne vi sette den til for eksempel da. Nydelig sikte her da. Hello, mamma! Og så er jeg liten da. Hallo! Jeg sitter jo på fanget til hun frøkna her. Det var dumt. Jeg burde... Jeg vet ikke hvorfor jeg gjør det, men... Jeg burde jo kanskje finne et sete... Er det noe bak deg der da? Sitter du dame der også? Hello! Sett meg her ja da, kanskje. Og opp. Jeg er jo litt høyere enn disse her. Sånn, tenker jeg. Det var mye... Det var finere utsikt der, synes jeg. Uffa meg. Ja, ja. Vi går frem i cockpit, vi. Hva som skjedde her, da? Her var det et eller annet som poppet opp. Et eller annet slag. Info. Ok. Liksom mye som skjedde der. Det er liksom litt av dette problemet med ofte, eller problemet er utfordringene med sånn som når folk spør meg, kan du ikke fly dit og dit? 3-4 timer, ok. For så vidt greit å fly. Ikke noen problem å fly det egentlig hvis han sitter her og flyr alene for så vidt. Men skal du sitte og snakke i 4 timer uten å få noe input fra brukeren tilbake, da skal du være god. Da skal du ha mye å snakke om, tenker jeg. Og hvem er det noen som faktisk sitter og hører på alt dette her? Det er jo en annen sak. Jeg kan jo for eksempel si det at ok, hvis du hører på filmen nå, på det punktet her, akkurat nå, så skriver du jeg kunne skrive Kong Tom eller noe sånt, men det blir kanskje litt teit. Nei, skriv skriv Zibo check. Altså Zibo. Oi, herregud, nå kom det en eller annen kar her som skal ha kontakt. 124.05, da går vi oppover. Bremen Radar, North Shuttle 812, flight level 370, we are shortly requesting descent. Hello, North Shuttle 812, you identified. Expect the RF approach, runway 26 left, descent to flight level 210. 210 down to 26 left, was it? Correct. Thank you. Og så skal vi se... Norskjøttel 812, proceed direct to Delta, Papa 427.
Delta Papa 427 will be turning direct shortly. Okay, første vi må gjøre da inn der og velge ILS 26 left. Der og legs. Og da blir det vel den, tenker jeg. Og hva han sa? 2 6. Ja, radar, no shuttle 812 confirm the direct taken. 812, say again. Can you confirm the direct routing for no shuttle 812? It's still Delta Papa 427. Delta Papa 427. Delta, Delta Papa. 175, I'll told you to maintain flight level 300. Apologies, that even on the bottom, I'll let Roger. Can you maintain level 300, please, ma'am? Try our best. Delta, Papa, 427. And so, we'll find... Request for Michael's request. Vi inbound to Abudu, and can we take them a direct? Han kommer og ødelegger hele greia. Lufto. Also fly for Mike, I'm going to check standby. And into boot. Jeg setter opp Goat 1 Lima, jeg tror jeg. Og bare setter opp den sånn. For 98 identified direct to Lambi. Direct Lambi, send that on 10-9. Also, fly for Mike, proceed direct to Mazur. German Kirk 108, Foxtrot, with you, climb through flight level 19. Her var det et eller annet alvorlig gærent. Send fly for Mike, proceed direct to Mazur. Send direct to Mazur, also send fly for Mike. German Charger 108, Foxtrot, you leave a mass base. You departed while I just brought in to Leipzig, monitor Unicorn 1. Hva heter denne? Lufto? 1228, German Cargo, 108, Foxtrot, thank you. Norwegian 812, descend level 100. Descend flight level 100, Norwegian 812. Airway 003, climb level 360. Climb level 360. Climb level 360, Jerry 003. Prøver å rydde opp litt her. Jeg liker ikke helt den svingen der. Sånn er greit.
Den grei. På speedbreak deluxe. Switcher til level descent her også. Jeg ikke helt oppe og går når det gjelder. TerrainRadar, NR Shuttle 812, request vector for the final. I'll set the 812, watch out. Thank you. I'll set the 812, descent 5000 feet, QNH 1010. Down to 5000, 1010, Shuttle 812. Og ned til 5000 sånn, da er det bare å sette den der, og 1010, og den. Svimmer her, 1010, den er satt. Så har vi 250. Og speedbreak er på. Rover vi ned i senten litt randet der. Og vi har den klar der. Vi må prøve å roe ned farten litt randet her i hvert fall. Der, light skal nå komme på, turn off, ikke taxi light, den trenger vi ikke, den er grei, og den ser greit, seatbelt sign, on, welcome, 250, vi kan faktisk ha 90, 240, heading 120, bare følge med og roer ned i farta der. Mens vi descender ned til 5000. QNH 10. Åh, vi har jo glemt en ting. Skal vi se. Airport. Nå må vi også få vekk den her. Og vi må få vekk den. Og vi må få vekk den. Arrival. Approach mener jeg. 2-6 left. Cut 3. Norwegian Shuttle 812, turn right heading 170. 170 for Norwegian Shuttle 812. Da kan vi også begynne å skru ned farten her. 92-20. 198, proceed direct whiskey 192. Whiskey 192, turn 198. Har vi ILS-en her, localizeren der. Temperaturen er 19, så vi trenger ikke bekymre oss over været her. Men det var den vi skulle... Avitab, Romeo Mike, that's an problem. Report Romeo Mike, that's an problem. Report Romeo Mike. Welcome. And the other station, say again, please. At 25690, request that descent. 25690, descent level 300. Descent 300, 25690.
Oh my lord. Marshall 812 descend to 4,000 feet. 4,000 feet, Marshall 812. Unit Radar Gate Delta Alpha Tango Uniform Delta Alpha Tango Uniform Mike. Delta Uniform Mike, relay. Speedbreaken er der, kan ta opp den igjen. Nordschattel 812, send reiter in 230, clear the rest runway 265. Right heading 230, clear the LS 26 left. No shuttle 812. 812, sorry, my bad. Of course, you cleared LS 26 left. 26 left for no shuttle 812, thank you. Sorry. Delta Uniform Mike, München service. Delta Alpha, thank you, Uniform Mike. Boeing 738, two persons on board for local IFR. Request vector departure, startup. Delta Uniform Mike, approved to München, fly runway heading time, altitude 5,000 feet, squawk. 2360. Set up proof kit local IFR runway heading climbing 5000 squawk 2360 Delta Uniform. Correct, when ready push for the proof facing north. When ready push wing facing north, Delta Uniform. Er det 263, er det ikke? 263? 263, ja. Ok, ja, flott. Alt for høyt, vet du. Alt for høyt. Vienna Radar, good afternoon. Neptune 2227, flight level 340 inbound Innsbruck. Hello, Neptune 2227, squawk 2355. Squawking 2355, Neptune 2227. ED 175, monitor Unicorn, goodbye. Unicorn 12 tonight, and again, I'm sorry about the way contact. Let's turn it off. Norwegian 812, confirm you intercepting the ILS. Negative for Norwegian 812, we're too high for the ILS. Request new vector. Roger, turn left, 3080, maintain 4,000 feet. 080, 4,000 feet, Norwegian 812. Six pop around on my back in the cockpit. Thank you. 1,000 to go. $4,000, we are all for love. Dette her var egentlig en veldig dårlig ATC, synes jeg. Han ga oss en vektor på, nei, en høyde på 4000, mens ILS'en her er intercept 3000. Bremen, Norwegian 812, just to confirm ILS intercept altitude 3000 feet. Norwegian 812, you will be intercepting out of 40 miles, maintain 4000 feet. Maintain 4000, Norwegian 812. Yeah. Trouble 2,
7, you identify direct door loop, descent level 330. Jeg er ikke enig i den der. For interceptene her er 3000. Og 4000 er langt her ute. 5000 der, yoga. Was it? Left heading 340. Left 350. 350, norsk leit fra 2. Og der har vi ILS-en der. Vi er 4000 der. Skal ta... Speed in Speedbird 28 with you, 5380, 5390. Speedbird 28, hello, you're empty, please. Confirm your cabin to 390, Speedbird 38. Mr. Control. Radar, just to confirm, was the direct codex? Because Mazur, we don't have an system. Austin, 8 Fox, Mazur is part of your arrival route. Check your chart. It's part of Budex 1 as with the arrival. So proceed direct Mazur. Norsk Leit 1-2, turn left 26 left. 290, clear 26 left, Norsk Leit 1-2. Ja, 110.3 er det for pakker. Det var egentlig min feil. Den er grei. Bremmer radar, Norsk Leit 1-2, we did not intercept the localizer 426, left 2-2, altitude. Sorry, say again? Intercept not required, Norsk Leit 1-2. Okay, what's the reason this time? Altitude. Well, the interception, you are actually 30 miles out, and the glide path is about 3,000 feet, 9 miles out. Well, my chart says 3,000 feet intercept at Takur. Confirm? Yeah, that's correct, but you were intercepted at 13 miles anyway. We do the land and right heading 090. 090, left heading, Norsk Leit 1-2. Heading. Nei, jeg er ikke helt enig med han eller der, altså. Norsk Leit 1-2 er right turn heading 090. Norsk Leit 1-2 er right turn heading 03435. 13435 or 09 light. Unicrater, good evening. Skytravel 214, with you. Flight level 3370, climbing 360. Have a 214, Leo, identified. Skal vi sjekke her da? 263, 10-3, ILS er der. Vi har ikke noe ILS-frekvens heller. Nei, et land som ikke er riktig med flyet her, altså. Descent level 60.
724 with you at flight level 210 and 5 miles from Ercil, Echo Romeo Sierra India Lima. North Shore Direct 12, turn right heading 170. Right heading 170, North Shore Direct 12. Hello, you identified squad 2363. Squawk 2636, Carolix 9724. Negative, squawk 2363. Okay, 2363, Carolix 9724. Blocked. No shuttle 812 descends 2500 feet. 2500, no shuttle 812. That you never mind, like this text. Alpha request 1 minute out of the cockpit. Airport Alpha approved. Okay. No shuttle 812, turn right heading 225, clear dial 26 left. 225, clear dial 26 left, no shuttle 812. That you never mind, like this text. Delta Uniform I, taxi Whiskey 1, November 2. Whiskey 1, November 2, Delta Uniform. Comrade Alerts 9724, you identified. Alpine 5690, Monitor Unicom, goodbye. Thank you, Monitor Unicom, Alpine 5690. Bremen Radar, North Shuttle 812, request visual for 26 left. No Shuttle 813 at the moment, not available. Continue the RF. FM, no shuttle 812. 2500. Stanza 1200, turn left heading 115, descend level 100. Turn left 115 and descend flight level 100. Bremen Radar, no shuttle 812, fully established 26 left. Clear to land 26 left, no shuttle 812, thank you. Seabird 28, monitor Unicron, goodbye. Unicron 160, that's nice, but a heavy glide. Requesting flight level 330, Carbolux 9724. Zero 9724, climb 330. Clear to land! Climb 330, Carbolux 9724. Thanks. Don't agree. Section 2227, requesting descent. Section 2227, Roger, descend flight level 250 to be level at Zolo. To be level at Zolo, descend flight level 250, net entry. Oh, no, herregud. Ah. Den grei, 262. Herregud. 841, call Bremen, 128, SMS 75, goodbye. 128, 75, EVA, 8 is wrong, goodbye. Victor Papa Bravo, Romeo Mike, Bremen, 128, 75, goodbye. 128, 75, Victor Papa Bravo, Romeo Mike, goodbye. 26 left, ikke det. Airport. Det den, ja, ok, riktig. Kommer jo veldig skjevt inn her da, synes jeg. Det Uniform Mike, continue taxi via November and Alpha 12 to runway 265. November, Alpha 12, 265, Delta Uniform Mike. That's the 1191 to Namstel, approved clear to Frankfurt, DV 1 November departure, flight plan routes, squawk 1000. Squawk 1000 cleared to DV 1 November departure, Leipzig 1191. Great. Hello, it's Austin 375 Alpha, climbing for flyable 340. 375 Alpha, lower your identified. Delta Uniform Mike, Avitab 5410 departure. Roger, I expect Alpha 12 anyway. Okay, copy. Kommer veldig høyt her da, synes jeg. Delta Uniform Mike, jeg tror mesteparten var min feil her, tror jeg, altså. Det er helt klart. Delta Uniform Mike, 2 day after 1 Delta. And
Fire-S or a bus to go now? Yeah, expect that. Burde egentlig hatt en go-around, tror jeg, men vi får bare prøve. 1000 feet stabilized, Mr. Perch, altitude set. Remmer vi bare blider ut denne der, tenker jeg, så lang rullebane. Jeg kommer I listen I hvert fall. Presser den inn der vi. Å, dette var en trang ku! Det var en trang ku. Yes. Det var en veldig trang ku. Minimums. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Jeg er uniformig when ready, when they're 255 to take-off, 253 to take-off. Jeg vet ikke sikkert at jeg har dødd. Det er hvilig. Kjempelang hvilig. Ikke noe reverser heller. Merkelig greier. 80 knots. Det var årsaken. Satellite 12, turn right via Hotel 1 and November to the apron. Thank you for your help. You have a good afternoon. Right, November Hotel to apron, Satellite 12. Thank you for service this evening. Hvor bremsen jo helt på trynet, skal vi se. Sånn. Gassen var helt tenkt seg opp, og nei, her var artige greier. Sånn, og den off. Her ned til 100. Den grei. 3001. Det for Mike Lange, Munich. Ja. Den tilbake til 2. Confirm, both runways are fully available. Nope. So the runway is closed. Okay, copy. Sånn. Og litt guffe I hvert fall. Oh my lord, sier jeg bare. Oh my lord. Hei, ok, greit. Skal vi se, bare prøve seg på at vi riktig vei der. Og så blir det, hva han sa, hotell. Hotel 1, November to April, ja, ok. Oh, my lord. Skal vi se om du har en fin dag denne aftenen, monitor Unicron, goodbye. Hva er Unicron, nesten 777, goodbye. Eller helst ventet sikkert en minutt på den APU-en her, men... Nei, her var det en solid røre av... ulike ting som skjedde. Først kom samboeren min inn og påpeka det at laderen på undervannsskuteren min sto klar til å plukke ut. Og da måtte jeg ta og si at jeg skal dra ut kontakta. Skal vi se. Hotel 1 November er bort her. Det der, ja. Ok.
Og så hadde jeg da glemt det der opplegget der. Jeg er jo litt ute og kjører der. Bare der. Dårlig planlegging fra min side, selvsagt. Burde jeg catcha den med en gang. Strobes kan... Ja, den står vel på... Der, ok. Ja. Leipzig-Halle ser jo flott ut i kveldssola. Nei, og så var det ikke noe i LES-identifikasjon. Det er jo klart det når approachen ikke er satt. Selv om, og frekvensen var feil. Måtte bytte frekvens. Inbound heading var 262, så den er for så vidt grei. Bytting av runway der var vel for så vidt greit. Åh, vedrøyde off. Vi ser, vi tar det her borte. APU er ready. Stops er steady. Oi, følg med vi kjører. Passing 3400 now. 1-2-5 minutter før tida, så vi fikk en del kutt der. Oi, begynner å shine her også. Alt mulig der, flaps opp. Sånne ting. Den er grei, skal vi se. Den er grei, og nå kan vi vel bare ta den, ikke den første, andre. Tror vi tar den der borte, altså. Så litt mer i min størrelse ut. 4996 Det er vel like greit den her. Faktisk 1-3-0, den er grei. Der står det en kar også, så det er helt fint. Nei, her var det et realt sammensirum av ting som skjedde på en gang. Men det er viktig. Thank you. Parking brake er on. Throttle off. APU on the bus. 2 blue, 1 red. Og engine er dead. München Radar. Og schönen guten Abend. Fox 1 und Delta Quebec at Leipzig. Requesting LFR clearance to Luxembourg. Se, den er veldig mye mer realistisk enn den her nå, altså. Sakte nedover. Når den her er nå under 20, da er det beacon og seatbelt sign. Her, anti-collision light off, seatbelt sign off. FK 10 departure, squawk 1000, Airfox 11 Delta Quebec. And when ready, pushback approved, facing north, Fox 11, Delta Quebec. Må sikkert ha den oppe. Airstairs down. November 4 and November to holding point Alpha 12, runway 265. November 4, November, Alpha 12, let's take care 119. Lufthansa 1200, turn right heading 170. Turn right 170, Lufthansa 1200. KLM 1846, hello, you're identified. Proceed direct bigger. Nei, kan du for så vidt stå på, for den tre oppe. Den er grei. APU off og Grand Pavron. I omvendt rekkefølge. Den er grei. Trimmer off. Jordan Prof. Og Strobst 7
off. Skal ikke fly noe mer videre der da. Dem off og den off. Sånn. 1.39 og gaten er inne. Hvorfor i alle dager hadde airstairs da? Jeg henger ikke med. Skal vi se, skal vi bare disconnecte her? Vi disconnect den. Og ta vekk den. Og så kan vi snakke, folkens, for her var det mye som skjedde. Skal vi se. Jeg bare nyter litt synet av parkeringen her. Ser fin ut. Vi skal ta en review der. Ja, hva startet det med? Plutselig så kom det på en ATC igjen, og han har jo da tydeligvis vært på hele tiden ifølge kartet. Men har jo da tydeligvis ikke kontaktet meg før jeg kom sør. Og så var jo da selvsagt ikke approachen satt opp. Det var min feil. Frekvensen glemte vi å bytte når vi fikk 2-6 left. Og så var det noe alvorlig vektorering der, selvsagt, fordi at jeg ikke hadde den der, fikk ikke intercepta. Tenkte at det kanskje var en bug i flyet, det var det første jeg tenkte. Stopper den. Og utover det så, ja, kommer inn alt for høyt, inn alt for fort. Måtte presse den ned, klemme inn kua, så det sier, og landa da relativt bra. Vi kan ta og se litt på replay-moden her, tenker jeg. Litt opp der, tenker jeg. Hvis jeg setter den der da, og så zoomer litt forover. Sånn. Og presser ned, vet du. Oi! Her skal vi inn og lande. Uten problem. Inn på ILS-en. Følger lav høyde der. Helmer, Hanssen. Og det var et eller annet som skjedde på her. Trottel var ikke retracta. Ikke noen reverser hadde jeg. Her ble en merkelig landing. Det må jo være verdensrekord i... Og der ja. Se på den. Verdensrekord i wheelie. Oi! Åh, sjekk den nå det. Her er vi i lufta, folkens. Snakk om balanseringskunst. Ja, der er vi nede. Ikke noe reverse thrust. Det er jo for så vidt greit. Vi har gått med bremser. Men ikke noe... Åh, døra opp også, ja. Ja, det er for at vi glemte å ta ned nå det. Så det har ingenting å si. Det var ikke inne i stad. artige greier. Dette må være verdensrekorden i X-Plane på wheelie. To main wheel wheelie. Artige greier. Her må vi nesten se den tilbake igjen, altså fra en annen vinkel. Det var en artig vinkel dette her også, egentlig. Vi tar den der vi... Sånn, standard speed, der. Shift 5, nei, shift 3 da. Akkurat tidsnok. Med døra oppe. Genial. Ja, nesten på senterlinja også, men... Og så shiner vi bare på null styring. Og jeg styrer til og med hjula der. Genialt. Artig. Og der kom disse hjulet ned. Jesus Christ for en apekatt, sier jeg bare. Alt T. Det er ikke alt T heller. Alt R, er ikke? Alt R var det bare. Sånn. Back to the gate. Nei, folkens. Dette... Og her er heller ikke gaten inne etter replayen, så den er grei. To ganger ground speed, hva er det for noe tull da?
T, ja. Og jeg har alt T. Sånn. Vi kaller denne her for en et lite hell, nei, uhell I hell. Uhell I hell. Og så sjekker vi inn den her. Det ble jo ikke noe group flight I det hele tatt. Jeg vet ikke hvor det ble alle sammen som skulle møte opp I dag, men vi får prøve igjen en annen gang. Turen veldig greit. Var artig vær ute fra Torp, må jeg si. Fikk oppleve det. Fikk se hva vi skal gjøre, og at det ser greit hele veien. Så ble det litt lang film dette her, beklager det. Jeg kunne kutta den ut halvveis, men vi får se hvordan det går. Tusen hjertelig takk for at du følte meg på denne lørdagen. Og så får dere nyte finværet enn så lenge du så hva som kom. Vi ses igjen på neste tur. Ha en flott dag, gutta. Og damene.